Hei alle sammen, og velkommen til Retromessas første panel. Jeg heter David Skaufjord, og til vanlig så driver jeg podcasten David Skaufjord forklarer alt, og jeg ikke forklarer en dritt, men jeg får gjestene mine til å gjøre det i stedet for. Og jeg skal ha de norske panelene her i dag, og i morgen. Det blir veldig mye bra. Skal bare vente på alt. Det er bra timing på meg. Der, vi prøver å få med oss etternørdene også. Jeg har fått det ærefulle oppdraget å instruere hvor nødutgangen er, og toalettene. Det er altså, dere ser et skilt der borte med nødutgang, de som klarer å se over pallene. Og det er et skilt der, så der er nødutgangene i tilfelle ting skulle gå skikkelig i dass nå. Toalettet er rett bak der, og utover det så kommer det til å sive litt folk inn nå erfaringsmessig de første par minuttene. Men i dag så skal vi snakke om bare ha hjelpemotaten min her. Vi skal snakke om spillmusikk, og vi skal snakke om YouTube, og vi har vært så heldige at vi skal få en liten spillpresentasjon av et helt nytt spill. Når det kommer til spillmusikk, så er det mange her som har liksom konsumert det, mange som kanskje drømmer om å lage det. Vi skal snakke litt både om fandom, vi skal snakke om hvordan man kan slå seg opp som musiker. Og med oss har vi fått to virkelige størrelser i feltet. Christian Krogsvold er bedre kjent som Waterflame. Han er selvlært dataspillmusikkomponist, best kjent for arbeidet i Castle Crashers og Geometry Dash. Gi en stor applaus til Waterflame. Ja, det er bra. Jeg kjører på med applaus når det kommer folk, og det står vel enda større for neste, så at de siste her skjønner at nå er det noe som virkelig skjer her. Per Fredrik Aasli er bedre kjent som Pelle K, og er en selvlært sanger og musiker med en rekkevidde på 4 oktaver og 15 forskjellige språk. Han har turnert verden rundt med musikken sin, som han populariserte på YouTube-kanalen sin, med snart 4 millioner abonnenter, 700 millioner avspillinger. Gi en varm applaus til Pelle K. Så kult at dere kunne komme hit på Retromessa. Ja, takk for at dere har oss. Første gang jeg er her nå, men det burde jo vært her for lenge siden. Ja, og så er vi så heldige nå at vi har 2 fulle dager foran oss med utrolig mye kult som skjer i salen her. Og jeg regner med begge to kommer til å lukte litt på konsertene som skal være her også. Ja, Nobuo Uematsu skal få med oss. Ja, hvordan fant dere hverandre først og fremst? Det var faktisk veldig tilfeldig at vi møttes. Han sendte meg en e-post til et eller annet. Jeg husker akkurat nå. Det er ikke så lenge siden heller. Men vi lager musikk for å spille begge to da, så det var sikkert litt naturlig. Og så jobber jeg mye i Japan, og han bor i Japan for øyeblikket. Jeg har fått bodd der en stund, tror jeg. Ja, eller litt sånn fram og tilbake nå, ja. I forbindelse med jobb. Men nei, jeg sendte en mail til han, for jeg innså at vi egentlig har gjort akkurat det samme? Ja, i 12 år, og ikke visste om hverandre i det hele tatt. Så det er ikke så mange som snakker med hverandre i Norge, da, bortsett fra når du drar på sånne steder som det her. Da. Så, ja. Nei, for det er en veldig underlig slags sånn, hva skal jeg si, det er en ny måte å slå gjennom stort på det dere begge har gjort, og begge har gjort. Man jobber veldig privat, man sitter mye for seg selv, man har kanskje flere avspillinger enn flere norske artister som ikke kan gå i fred på butikken. Samtidig så kan det hende at dere er størst i Japan, i USA, i Korea. Og hvor har dere største del av markedet deres, vet dere det? Japan og USA er definitivt størst, altså. Ja, nettopp. Ja, Korea og USA for meg. Det er veldig grunn. Tall på Sandefjord, er det? Jeg aner ikke. Nei. 10-12, kanskje. Jeg vet ikke. Du er jo fra Bønne? Fra Koda, stemmer det? Nei, jeg er fra Sandefjord. Det er fra Sandefjord, ja. Jeg tenkte jeg skulle begynne litt med deg, Christian. Du har holdt på siden du var 11 år gammel med å lage spillmusikk. Ja, så jeg kan ta fra begynnelsen. Jeg begynte første gang jeg hørte musikk som virkelig interesserte meg, var jeg spilte Sega-spill som het Dynamite Heady da jeg var 6 år. Og da visste jeg hva jeg hadde lyst til å gjøre med en gang. Jeg hørte musikken fra det spillet. Siden det så har jeg bare gjort det som en sånn hobby når jeg har kunnet fått hendene mine på musikkprogrammer da. Så begynte jeg egentlig derfra som en hobby, og så begynte jeg å legge det ut på YouTube og internett. Eller det var ikke YouTube, YouTube var ikke en greie da faktisk, så jeg la det ut på Newgrounds og sånn da. Hva er Newgrounds? Så Newgrounds er en kreativ side der du kan dele musikk, animasjoner,
når jeg begynte der, så var det ikke en musikksjanger, da. Men du kunne legge ut og dele kreative ting med andre, da. Det et stort nettverk som deler kreative prosesser med hverandre, da. Så der jeg begynte, og veldig bra sted å begynne med her, da. Men det var også der jeg fikk de første oppdragene mine, da. Ja. For det var folk som fant meg der etter hvert, da. Så jeg begynte som hobby, men så viste det seg at folk var interessert utover det, da. Så Jeg har jo vært inne der og sjekket på profilen din, for den er aktiv enda. Du startet som animatør, og du også pixelartist, stemmer det? Det stemmer, ja. Jeg gjør egentlig alt kreativt som jeg synes gøy. Så musikken ble jo hovedgreia, men jeg begynte som animatør, og det kan hende jeg fortsatt hadde gjort det hvis ikke harddriven min ble ødelagt når jeg var sånn 13, og da var den store sorgen, og da ble alle animasjonene borte, da begynte vi med musikk i stedet. Ja, nettopp. Så gikk det. Da du begynte da du var 11 med å lage musikk, hva lager du musikk i som 11-åring? Jeg begynte faktisk å lage musikk på PlayStation. Hvilke program kan man bruke på PlayStation for å lage musikk? I Europa så heter det Music 2000, men så var det MTV Music Generator het i USA, da. Ja. Men det egentlig et fully fledged musikkprogram som du kan bruke på PlayStation 1. Det var bare at liksom, jeg måtte finne ut av det, men det var der jeg begynte å lage musikk. Så. MIDI-basert, eller? Ja, så det spillet kommer med masse samples, så det har et ordentlig musikkprogram, da, rett og slett. Og så kunne du kunne til og med ta opp ting fra CD-er på PlayStation 1, men det tok jo hele memory cardet, da. Men, vet du hva? Nå skal vi ut etterpå, skal vi se om vi finner Music Maker på PlayStation. Da kan jeg lage en liten låt, da, kanskje. Pellegå, du hadde jo i flere intervjuer med deg så har du sagt at du startet jo med sånn modest YouTube-suksess. Det gikk helt greit, men så tenkte du at nå skal jeg virkelig bli god, så trakk du deg tilbake i 2 år og øvde daglig. Og så kommer du tilbake, og så treffer du deg. Ja, kan vi snakke litt om de 2? Hva gjør man når man bare bestemmer seg for at nå skal jeg gjøre det, og så har den viljestyrken for å sitte 2 år og øve da 5-10 timer hver dag? Hva gjør du på de timene? Jeg vet, nå i etterkant så har jeg laget sikkert derfor dere vil ha meg, for jeg har laget musikk for League of Legends og Magic the Gathering og sånne spill, da. Men det startet med at jeg bare likte power metal og musikk som jeg alltid hørte på. Og så var jeg ikke sånn sinnssykt god til å synge. Jeg hadde ganske godt øre for musikk, men jeg hadde ikke noen kjempebra stemme egentlig. Men jeg tror at jeg var litt sånn delusional i starten, at det her liksom, hvis jeg prøver veldig hardt så kan jeg få det til. Men det var liksom ikke bra nok da, ikke sant? Og det skjønte jeg jo etter kanskje et år eller noe med YouTube, at jeg må bli flinkere. Og så leste jeg en artikkel i Illustrert Vitenskap som nå vet veldig mange om det, men på den tiden var det sånn, wow, det var interessant, for det sto at gjør man noe i 10 000 timer så kan man mestre det på en måte da. Ja. Og det noe som mange har hørt av den narrativen folk er kjent med, men det var veldig sånn mind-blowing for meg da. Her kan man det, så jeg tenkte ok, da må jeg synge. Ja, jeg prøvde å synge 10 timer hver dag da, og planen var å gjøre det mer enn 2 år, men det er lenge nok til at man måtte bli gal. Jeg skal bare skyte inn en ting der, for at det har med teknikk å gjøre. Jeg glemte å si i starten. Alle må sette mobilene sine på flymodus, for det så mye elektronikk på messa at det driver og slår ut senderne våre. Og det gjelder meg også. Ja, meg også. Så, ups. Nei, for det var det jeg skulle spørre om. Ja, da har du nødløsning hvis den ikke funker, den bølgemikken. Fordi at man har jo hørt dette her med 10 000 timer, så blir man mester i noe. Og hvorvidt det et presist tall eller ikke, men det, som du sier, når man hører det, så bare, ja, men da kan man begynne å regne på det. Og 10 timer hver dag i 2 år, det blir 7500 timer. Så, ja, den matematikken har jeg ikke gjort før. Men altså, det ikke alltid 10 timer, det var sikkert noen helger jeg ikke var så nøye og sånn, men jeg prøvde å gjøre det hver dag i 2 år. Ja. Og så begynte jeg å få litt feedback av sånn venner og sånn, at nå burde du legge ut noe igjen og sånt, og så gjorde jeg det. Ja. Og så begynte det å gå bra da. Og det jo den sammenhengen der også at fordi la oss si at 100 millioner mennesker ser videoen din, eller videoene dine, så kanskje en av de jobber for spillselskapet, og det jo det som har skjedd sikkert med både han og meg, at i ny og ned så det diverse mennesker som oppdager musikken og tenker dette vil jeg ha med i mitt spill, eksempel. Ja. Og det sånn de mulighetene har dukket opp, og så nettverket som bygges via de mennesker som har blitt kjent med da, med de første mulighetene. Jeg tror de første mulighetene jeg fikk var Power Rangers eller noe sånt, for at han Saban-typen var keen på at jeg skulle gjøre det for de. Og så det noen andre som det ganske tight-knit circle innenfor de forskjellige stedene, spesielt i Japan. Så det liksom, jeg jobbet for Sony i Japan og sang litt for de, og da det et anime-studio som kanskje hører via, så det liksom nettverket og hvem du kjenner. Ja. Men det begynner med at noen finner deg da, og da det veldig nice å lage videoer og sånn, for det mange som finner deg helt selv.
Nettopp. Planen I forhold til, altså hvor konkret var dere I hva dere ønsker å gjøre innenfor feltet musikk? Altså var det sånn, jeg skal bli spillmusiker, jeg skal bli det? Eller var det som du sier at du blir litt sånn pingpongball og veien blir til mens man går? Jeg hadde bare veldig lyst til, jeg trodde ikke at jeg kom til å kunne leve av musikk på en måte, men jeg hadde veldig lyst til å altså de første årene var det bare liksom sånn, jeg hadde alltid jobbet ved siden av selvfølgelig, og så kom det et punkt for at jeg kunne I hvert fall ha råd til å jeg jobbet solgte vaskemaskiner og sånt på dagen, og så at jeg jobbet med logistikk for det samme firmaet for å sende til vaskemaskiner, og på kvelden så jobbet jeg med musikken min, men da hadde jeg på en måte økonomi til å ha 2 måneder ferie I året, og jeg kunne turnere. Så da dro jeg til England I starten, og så Europa etter hvert, og så spilte musikken min på konserter, og det var jeg fornøyd med veldig lenge. Men så ble det større, og til slutt da så hadde jeg muligheten til å gjøre det hele tiden. Jeg kan ta over det. Det mye egentlig samme historie med meg, bortsett fra at jeg var veldig det var ikke at jeg bestemte meg for å bli noe spesifikt, det var bare at når jeg begynte å lage musikk så var det sånn, dette her det kuleste I verden, så hvorfor skal jeg gidde å gjøre noe annet? Så det var mer den følelsen at jeg bare har lyst til å gjøre det her så mye jeg kan, og hvis jeg kan gjøre det til jobben min, så det drømmen, for da kan jeg gjøre det hele tiden. Så for meg så var det også sånn, jeg startet med liksom 60% Kiwi og 40% musikk, og så jobbet seg opp, og til slutt så var det 100% musikk da, men det jo sånne ting som tar veldig lang tid også. Så hvis du tror at det liksom skal gå over natta, så du må elske å gjøre det da, føler jeg. Det sånne ting som det fordi jeg ofte som Pelle som jobber altså hver dag. Det det som må til, å gjøre det hele tiden, konsekvent, og til slutt så blir det oppdaget da, hvis du har noe å tilby da, rett og slett. Det å bli flink og det å bli kjent, det 2 ting som kan henge sammen, men det kan også være 2 separate stier å gå. Hvor mye føler at de sammenfaller? Var det at når dere ble liksom gode nok, var det da det skjedde for dere? Eller var det sånn, var det gode nok, måtte dere jobbe med at folk skulle skjønne det? Det veldig, veldig annerledes nå enn det var før. Når vi startet med YouTube, når jeg startet for 15 år siden, det var før Google hadde acquired YouTube for det første. Og det var ingen tjente penger på det, og vi hadde aldri noen tanke om at det gikk an å tjene penger på internett I det hele tatt. I hvert fall ikke jeg. Og det var jo ikke sånn at etter et år så begynte det å bli mulig. Det tok vel sikkert 7 år eller noe sånt, før det var liksom man begynte å høre om at noen kunne få penger for det. Så det var liksom, drivkraftene var aldri penger og sånt. Det var sånn det at folk kunne høre musikken og var kult, synes vi da, og når jeg drev alltid og sang I band I tillegg til alt det denne her, og på turnéen jeg var da, så var det sånn, det typisk man drar på turné med et annet band, og så reiser man inn med Europa for eksempel, og da synes folk at jeg var idiot som gadd å bruke tid på det, for liksom, da var det kult å ha videoene sine på MTV og sånn, ikke sant? Og så har ting forandret seg veldig, så nå det sånn at folk tenker sikkert veldig at jeg har lyst til å begynne med YouTube fordi at jeg har lyst til penger, for eksempel. Eller altså, vi har kanskje hovedfokus på Spotify egentlig, selv om vi begge to gjør det på YouTube, men at folk tenker på den kjendisgreiene og det pengegreiene, og det som jeg ser ofte, fordi jeg pleier å si til folk som, om jeg kjenner de litt rann, eller til folk som bare reacher out, og som du kan hjelpe meg, jeg har lyst til å begynne med det. Så sier jeg at gjør sånn og sånn, liksom. Det handler mye om innsatsen du putter dem og hvor veldig mye du har lyst. Fordi mange trekker seg ofte når de kanskje holder på et år eller 2 og ser at de ikke tjener særlig penger. Så jeg tror det var fordelen for oss at vi trodde aldri at det var et alternativ uansett, ikke sant? Vi ville det av en annen grunn. Så hvis motivasjonen liksom den store suksessen, når man måler seg opp mot Mr. Beast og PewDiePie og sånn, så tror jeg det vanskelig, men på den tiden vi begynte så var det som 30 000 subscribers, det var det nesten noen hadde, ikke sant? Så det var enklere for oss å tenke at det her en kul greie, men nå er det så sinnssykt stort. Så på en måte var det en fordel for oss. Ja, så det også litt det samme at du må elske det. Men det også litt det med at nå det liksom kult å være YouTuber, ikke sant? Så det også sånn karrieredriv som folk tenker at jeg har lyst til å bli YouTube-stjerne. Men som han sier, det var ikke en greie, så det var rett og slett bare for the love of music. Men det det jo fortsatt. Det bare det at nå må jeg tenke litt mer på det som en business også, da, selvfølgelig, for det levebrødet. Men det fortsatt det som må være I kjernen, at det gøy å gjøre, at jeg elsker å gjøre det, for ellers må jeg gjøre noe annet da. Det jo 2 ting som jeg har lyst til å spørre om da. Det ene jo I det øyeblikket at man kan leve hobbyen sin, I det øyeblikket at hobby blir jobb. Da blir det jobb. Det mange hverdager I løpet av et år også. Hvordan forholder dere til arbeidshverdagen nå som dere lever av hobbyen? Dere like rutinert? Venter dere til inspirert når dere gjør noe? Eller står dere på morgenen om dere så ikke føler for det? Altså, der tror jeg vi ganske forskjellige, for jeg har prøvd I 10 år å være rutinert. Jeg klarer ikke, så jeg veldig sånn fordi jeg jobber noen ganger for noen I Japan, og så det noen I USA, noen I Norge. Så
der de oppe da, blir da tidsånden min I det prosjektet. Så det veldig vanskelig å ha, for meg det en sånn rutine hvor det sånn, hvis jeg går og legger meg når arbeidsdagen starter på det prosjektet jeg på da, så det litt problematisk. Så for meg så det mer sånn at jeg oppe måned om natta hvis prosjektet oppe om natta. Men sånn, når det gjelder jobbdisiplin så det den der selvfølgelig at det som på jobblista det må jo gjøres og det selvfølgelig at da blir det litt vanskelig noen ganger når du finner kreativiteten på en deadline selvfølgelig men det tror jeg også en sånn øvelsessak hvor du klarer å komme inn I den zonen likevel så det jo sånne rutiner du opparbeider da med at det liksom jeg har ikke noen inspirasjon I dag, men jeg må lage en låt allikevel. Men det går seg til etter å bare presse deg gjennom. Det har jo gått. Ja, jeg har ikke visst en del av den ennå. Har du samme tilnærming, eller det annerledes? Jeg har jeg bruker på en måte til fordelen, men jeg har sånn addictive personality, så jeg blir veldig opptatt av det, så for meg så det vanskelig å ta ferie på en måte. Så jeg våkner om morgenen, og så har jeg liksom en sånn, jeg har alle de tingene jeg skal gjøre, og det har blitt mye sterkere med tiden, fordi at jeg har jo da mange som vil at jeg skal synge, fordi sånn som spillselskaper som vi har snakket om, eller skal snakke om sikkert, men også liksom egen musikk som jeg skriver selv, og så kanskje jeg må ha en YouTube-video, så det aldri nok tid på en dag til å bli ferdig med alt jeg vil, så det blir veldig mye jobb, så jeg har bare sånn, I stedet så har jeg rutiner med forloveden min, bare sånn, når vi spiser mat sammen og sånn, så ikke jeg skal sitte og jobbe hele tiden, om hun borte og sånn, så blir det ofte som at jeg kanskje glemmer å spise en dag, fordi jeg veldig oppslutt I det. Så jeg trenger aldri å tenke på disiplinen min, for jeg synes det så gøy uansett. Eller uansett, men jeg synes det gøy, og så på en måte bare en slags avhengighet til å gjøre det. Ja, det samme her. Jeg får en eksistensiell krise hvis jeg har 3 dager fri. Men første dagen fin, og så det sånn, hva skal jeg gjøre nå? Så går jeg bare og jobber igjen. Ja. Hvilken rolle har spilt I deres oppvekst, både som inspirasjon, som fritid? Var dere gamere begge to? Ja, gigantisk rolle I livet mitt I hvert fall. Som sagt, jeg begynte å spille når jeg var sånn 5-6 og etter det så har jeg egentlig spilt frem til de siste årene for nå har jeg ikke så mye tid til å sette meg med spill lenger men det egentlig eneste grunnen så jeg slutter aldri å elske spill. Det har vært alle konsolgenerasjonene har jeg vært med på. Ja, for dere født midten, slutten 80-tallet begge to, stemmer det? Så dere fikk det gode 90-tallet. 89, ja. 89, ja. Så jeg fikk deg tampen. Aldri beste Sega-spillene. Ja. Hvilke spill var det dere vokste opp med? For meg så, først var det på Sega så var det som Sonic, Dynamite Heady, og så kom det til PlayStation så var det jo Crash Bandicoot, Spyro og alle de klassikerne men jeg spilte egentlig det meste så det var sånn ukelønna gikk til spill Hvis det var et spill så ble det spilt Var det sånn Final Fantasy var liksom forandret livet mitt basically og jeg gleder meg som en unge så ekstremt til Mats kom ned at jeg helt mindblown og jeg gleder meg å snakke med han og sånt og jeg vet han skal til og med stå her senere hvilket helt utrolig Han skal sitte der om halvannen time Ja, det helt sykt jeg vet ikke om folk vet hvor insane det egentlig Nei, det ganske stort Han inspirerte meg når jeg var liten Det kan man jo, man hører jo dette I deres unike lydbilder Man hører jo den japanske inspirasjonen veldig mye det du lager man hører jo veldig den, det chip-lydbildet I din musikk. Det et eller annet med at når man blir av en viss alder, så lager man det. Man finner tilbake til sin første kjærlighet ganske ofte da, og rendyrker den. Ofte løfter den og gjør noe nytt ut av den, ikke bare lager gamle ting, men lager sin egen twist på den. Når du nå lager musikk, så går det gamle Sega-lydene, disse gamle Nintendo-lydene inn. Hva slags, rent teknisk, hva bruker du for å lage musikk nå? Ja, jeg lager musikk på PC-en da, men jeg tar jo også opp mye lyder jeg har faktisk aldri gått på musikkskole eller noen ting, så jeg har ikke noe opplæring så for meg så musikk veldig sånn, det ingen regler da så jeg gjør mye sånne ting at jeg tar opp instrumenter og sånn, lager lyder selv, lager nye synter og sånn, men for det meste så skjer jeg opp på PC-en da men sånn når det gjelder gamle lyder og sånne ting så emulerer jeg da for eksempel Sega hadde jo IM 2612 som den lydchipen og den synes jeg lager den beste lyden I verden fortsatt, Sega Bass liksom bedre enn SID-chipen også? Du mener det? Ja, bedre Greit Vi kan ha en diskusjon om det lenger
Håndsopprekning. Ja. Men så den så man setter seg inn i sånne ting. Så jeg har en lydskipen også i ekte hardware, men det blir jo raskest da bare gjøre det når du har den på PC-en. Har du noen oversikt på hvor mye penger du har brukt på virtuelle synter VST-er opp igjennom? Eller skal vi ikke snakke om det? Jeg har ikke noe oversikt, men jeg tror nok det i hvert fall er en greie Åslund. Hvor mye utstyr trenger man for å gjøre jobben din? Hvis noen her inne unge ønsker å lage spillmusikk, hvor kan man gjøre det? Eller må man ut med 200 000 kroner, man ut med Ørsland? Nei, hvis du er dedikert, så funker det på telefonen. Det er FL-styret på mobil, så kan du lage... Det er den der klassikeren. Det er at det liksom det finner. Deg, Pelle, hva slags utstyr har du? Jeg har jo sett studioet ditt med... Det ser ut som du har bra, du har liksom røykemaskin, du har reflektorer og lys, men det er mikrofonen din og webkamera som er hovedinstrumenten din her. Ja, røykemaskinen, den tror jeg lånte om 10 år siden og ble til 1 video, så det er random at du sa. Men nei, du trenger jo ikke noen ting. Jeg begynte med en sånn Big Tema-mikrofon til 20 kroner, og det funket fint det. Men selvfølgelig hvis du skal lage ting for sånn som med Uematsu og sånn, det er ting som jeg gleder meg til å høre med hans historie med Square Enix. Jeg har også sunget for Square Enix, og da drømmen var å få snakke med Uematsu. Det fikk jeg aldri lov til, jeg hadde sjansen til det, så det var første gang i dag, men da krever de selvfølgelig et visst utstyr da. Men min erfaring også er at hvis du mangler noe utstyr og de vil at du skal skrive noe for dem eller synge noe for dem, så får du det liksom. Så nei, du trenger ikke noe. Det eneste som har noe å si er at du har et øre for det, men du klarer å skrive gode melodier, og om du skriver de og nynner de inn på taleopptak på telefonen din, og så liksom så kan du pitche det til et spillselskap, ikke sant? Og hvis du skal da lage det selv på PC-en din, så finnes det sikkert noe garantert gratis software du kan bruke, og så kan du lete deg frem til spennende samples, og det er sikkert masse libraries og sånt. Jeg jobber mer med instrumenter enn han bruker mye PC-en. Jeg bruker mer gitarer og sånt. Spiller du bakgrunnsmusikken din selv? Jeg gjorde det i de første 10 årene, basically. Men så har jeg fått mer jobb, og så har jeg startet det spillselskapet som jeg skal nevne etterpå. Så nå har jeg noen som gjør det for meg, men jeg gjorde det i de første 10 årene, basically, med trommer og gitar og alt det her. Jeg gjør som sagt det meste på PC-en. Spiller jo noen instrumenter, men hvis jeg spiller så er det for å ta opp til noe spesielt. Så la oss si jeg trenger en ukulele på track, så spiller jeg de notene jeg trenger, og så setter jeg inn. Så det er ikke like live som han gjør det. Men jeg har også litt mer sånn jeg var jo aldri innenfor rock for eksempel. Jeg gikk litt ned på spillmusikk med en gang og heller bygge opp en reputation for å blande spillmusikk med andre sjangere igjen, og så igjen den at jeg ikke har så mye regler på det. Men det er jo dere begge dere har blandet, dere har laget sånn hybridsjangere som er unikt for deres egen. Dere har kombinert det dere elsker med det dere er og laget et amalgam der. Var det noe dere visste dere ville gjøre fra starten, eller kom det bare til det å utvikle sin egen stil? Jeg tenkte aldri på det. Jeg tenkte aldri på det. Jeg har hørt i ettertid at sånn som det har minnet meg om Uematsu-type musikk og sånt. Det er logisk, for jeg har hørt på sånn jeg var liten, jeg hørte hele tiden. Så det skjer. Og det som er også skummelt når man skriver sanger, spesielt til store prosjekter og svære spillselskaper med masse investorer og mye sånt, så får jeg alltid sånn der, shit, jeg håper ikke jeg har skrevet noe som jeg har skrevet før. Det er alltid skummelt, så jeg pleier alltid å sende over det minner ikke om noe, sånn det er alltid den største frykten hvis man skal skrive noe svært nå. Men det er jo også nå som det er så mye musikk tilgjengelig, så skal det godt gjøres å ikke bevege seg innom andre territorier nå og da. Det kommer til å minne om, før jeg hadde sett Friday the 13th, så lagde jeg en EDM-sang som accidentally hadde det pianoet, og det var bare tilfeldig. Så jeg på YouTube da, Friday the 13th, så bare, da gikk jeg og så den filmen da jeg var ung, så det var omtrent note for note, ikke sant? Det kan skje. Ikke bare rippa de det for deg, de ga det ut før du... Det er helt ublivet. Første møte med den profesjonelle spillbransjen, du sang jo League of Legends for det første spillsangjobben. Det kan hende. Første store i hvert fall. Ja, jeg tror i hvert fall det. Hvordan var den jobben fra de tar kontakt med deg til du spiller inn for det? Med League of Legends så var det egentlig, da skrev jeg ikke hele sangen selv. Da var det Riot da, som jeg jobbet med i etterkant også, som tok kontakt med en som heter Falcon Shield, som lager mye musikk for spill og som Waterflame basically. Som ville at jeg skulle synge på det, og så ble det en kreativ prosess mellom oss, og i etterkant når jeg snakket om det, så er det bare e-post liksom, og det er som regel alltid bare e-poster fram og tilbake igjen og igjen, og så er det sjelden ganske kanskje du møter deg, men det er nesten ingen som har tid til lenger, så alt er på internett.
Spesielt etter pandemien, alle skjønte at vi trenger ikke møte folk. For meg så var det bare, det var ikke noe egentlig som skjedde. Jeg levde jo bare vanlig liv fortsatt. Men altså, det mye det samme at det går for det meste i mail. Og, veldig sjelden jeg har faktisk møtt de jeg jobbet for. Sånn, Premierefesten på Zoom, det sånn? Ja, det er ikke noe feste deg inn. Du vet ikke om sangen hvor spillet sangen ble brukt. Og, sånn, jeg husker jeg lagde musikk for Path of Exile når det spillet kom ut. Og da skrev jeg egentlig bare sangen, fordi jeg var gira på spillet. Og så sa de det her var dritfett, og kan vi bruke det som offisielle sangen når creditsene ruller, liksom. Og så svarte jeg sent på den mailen, men det hadde de gjort da noen uker siden før. Så jeg oppdaget det tilfeldigvis, og så det er aldri noen fester eller noen ting. Det bare Dere har litt sånn dere jobber jo begge, som jeg snakket om, hjemmestudio på privaten. Der dere har trent opp, der dere jobber yrkeslivet, minner til forveksling litt deres eget utdanningsforløp. Men du, Pelle, spesielt, du turnerer jo, som du sa, du startet med å turnere 2 måneder i sommer, og så går du tilbake og selger vaskemaskiner i starten. Hvordan var det å stå foran et stort publikum, gjøre det du drømmer om, og så gå tilbake og selge vaskemaskiner? Gikk det greit i starten, og gikk det bare inn til et visst punkt? Det publikummet som jeg spilte for på den tiden med jeg solgte vaskemaskiner og sånt, det var ikke så stort uansett, så men det var gøy, fordi det som jeg på en måte savner litt med det, som man ikke kan gå tilbake til, som på en måte å oppleve litt begge verden, holdt jeg på å si. Og nå blir man så avhengig av som bare sitter og alltid styrer alt selv og ikke får noe tilbakemelding. Og noe drømmer på en måte, eller jeg drømte aldri om det, men det ble bare sånn. Men jeg tror at mange tenker at det har vært gøy å være helt self-sustainable og drive sin egen business og sånn. Og det gøy, men jeg merker at noen ganger så savner jeg liksom litt å ha en sjef som kanskje kan gi deg tilbakemelding, for du får aldri tilbakemelding. Og spesielt når du jobber med i hvert fall nå da, i starten kanskje fikk jeg, men ingen som sier sånn, kan du gjøre det her bedre nå, for du tar liksom produktet ditt, og så bruker de det, og så de fornøyd, og så det sånn, da du ferdig da. Og så, det litt sånn ensomt sånn sett. Du redd for at det nå et punkt hvor mangelen på feedback gjør at du ikke fortsetter å bli bedre og bedre? Nei, fordi at jeg aldri fornøyd meg selv. Nettopp. Jeg kan si det samme der. Jeg synes ikke at jeg ser ikke på meg selv som liksom en ferdig komponist, som jeg har masse å lære fortsatt, så... Det er imposter syndrome basically også, at sånn, fordi man ser på Uwe Mats, som for meg bare som en gud på den jorda her, så det sånn at jeg litt mye samme bransje på en måte, liksom, at jeg føler meg bare det dust å si, liksom, fordi at han så legende da. Men så møter man mennesker som liksom, yngre også, som kanskje har hørt musikken din først, og så ser de litt på deg som sånn, tenker man, jeg ikke så fet, ikke sant? Men nei, det rart med det jeg skulle si noe. Det var bare akkurat det. At det sånn, for eksempel en av de mer populære låtene mine da, har en sånn ting jeg lagde for en spøk mellom en kompis liksom, på noen timer en kveld. Så det sånn, du får litt den følelsen her at litt imposter syndrom. Sånn, er det virkelig? Men så det også litt den andre siden av det da, hvor jeg kan sette meg ned og bruke 2 uker på noe jeg synes et mesterstykke, og så det egentlig ingen som bryr seg. Så lager jeg en liten meme eller noe sånt, og det var det jeg ville gjøre. Så du vet jo aldri da, hva som slår an. Har dere ikke noen magefølelse nå etter så mange år på den her blir en hit, det her går under radaren? Jo da. Sorry. Jeg skulle bare si at når jeg skriver musikk, fordi hvis jeg synger sanger for andre, eller hvis jeg har jo gjort ekstremt mye coverlåter også, sånn for fant musikken min utgangspunktet, så jeg har aldri sluttet helt med det. Men hver gang jeg sitter og skriver et album eller skriver sanger for spill og sånn, så jeg tror derfor man jobber så mye med det. Hvis det noen andre musikere, så tror jeg mange kan kjenne seg igjen at når du sitter og jobber med en sang, så det det beste jeg har skrevet. Og så man skikkelig fornøyd med den, og så det helt totalt random om den gjør det bra eller ikke. Så man har egentlig et utrolig dårlig perspektiv på hvor bra det man gjør selv her, føler jeg. Fordi jeg da. For noen sanger som har gjort det kjempebra og som har blitt kjempegodt mottatt, har jeg tenkt at liksom, den var bra, og så en annen som har sagt det det beste jeg har gjort, og så det bare sånn, det det dårligste jeg har gjort. Så det vanskelig. Men begge dere to har jo laget, altså dere arbeider jo inn i, man kan jo i teorien si at det nisjer, men det jo meganisjer, det viser seg jo med tanke på hvor mange som ser det vi gjør. Og skulle dere ha opptrådt det dere gjør bare lokalt der dere kom fra pre-YouTube, så hadde det kanskje vært mindre enn det som spilt. Nå har dere den giganisjen som verden, internett.
Hvor mye føler du at algoritmene styrer hva som inn, hva som blir likt? Eller det rett og slett når dere har deres publikum, så treffer det riktig? Nei, dessverre nå de siste 5 årene så har algoritmene begynt å bli veldig aggressive. Da. Så nå så må egentlig artister tenke mer på det, enten det vil eller ikke. Fordi, for eksempel for meg da, så har jeg hatt de kanalene mine så lenge at det mange som har fulgt, og så har jeg kanskje ikke lastet opp noe på en måned, for jeg var ikke så veldig rutinert før. Da. Men det som skjer da er at for eksempel YouTube slutter å fortelle deg at jeg har lagt ut nye ting. Da. Så det har ikke noe å si om at som hvis de hadde blitt minnet på det, så hadde det vært sånn, kult, han lagde musikk i 8 år til, ikke sant? Men hvis algoritmen bestemmer seg for å ikke si det til noen, så er det ikke noe det har ikke det noe å si om hvor bra sangen da, ikke sant? Så du må tenke mye mer på sånt når det altså når du begynner som en hobby, så er det ikke det nødvendig, men når det en business, så er det veldig viktig å tenke på, for da kan det faktisk være sånn at hvis du legger ut låta di på feil timing og gjør markedsføringen feil, da, så kan det hende at den egentlig hadde gjort det kjempebra, men siden du landet på mandag, så gikk den i last i stedet. Samme erfaring på deg? På en måte, ikke hvis du driver med bare content creation på YouTube, så la oss si du lager sketsjer eller spiller spill og sånt, for da kan du få veldig mye, det handler veldig mye om på YouTube, hvis vi snakker om YouTube nå regner jeg med, så det liksom, da har det veldig mye å si for hvor mange som faktisk får sett videoen din av abonnenter og sånt, som klikker seg inn på starten, så bruker algoritmen det som en slags determination for å finne ut hvor mange subscribers skal faktisk få den i feeden sin, ikke sant? Så hvis du for eksempel kan lage en thumbnail hvor du den klassiske jeg har blitt sjokkert, ikke sant, eller noe sånt, det kan ikke vi lager musikk, så min titel på min video vil være da navnet på sangen basically, ikke sant, eventuelt noe som har bakgrunn på det, ofte er det japansk, for jeg lager mye musikk i Japan, så vi har ikke den fordelen at vi kan på en måte lage ekstreme thumbnails, som du ser til og med VG gjør det sånn, de gir litt informasjon til dem, dette skjedde nå, ikke sant? Bildet av det sykeste som skjer i den videoen i 2 sekunder, eventuelt et bilde, og da vil folk finne ut mer. Men med oss så må de faktisk ha lyst til å høre sangen, så jeg har lest mange artikler også om sånn som at Beatles vil ikke lage et album i dag, ikke sant? Man lager klipp for TikTok og sånn i stedet, så som musiker så de algoritmene kan være litt utfordrende, men på en annen side også så har jeg sett at over tid så vil alle høre på musikken hvis den bra uansett, men det var oftere føles på at man kunne få 200 000 visninger første dagen fordi at det ble sendt av det. Så har det kanskje noen uker før det skjer, liksom, fordi at folk må finne det litt selv. Da. Det en god forklaring egentlig, at det mer sånn at til syvende og sist hvis låta er bra, så blir den funnet, men du må gjennom flere hoops da, så som han sier også, fordi du synger jo da, så når du på den tønnen her, så det logisk. Men det jo sånn at jeg gjør ikke det da, fordi jeg på en måte mer bare logoen min. Så hvis jeg skulle begynt med sånn reaksjonsfjes og sånn, så tror jeg hadde fått så bra. Da hadde du lurt publikum litt, da hadde du fått et par klikk i starten, og så det sånn... Jo, det man kan. Det fristende liksom, jeg vet at hvis jeg hadde puttet trynet litt på her, så hadde jeg fått 200 000 views mer, men det liksom, vil jeg selv skjere av meg, ikke enda. Men det YouTube stedet å være fremdeles? Eller, og dere har jo en stor andel der, men dere sa at dere bruker Spotify, men det et sosialt nettverk. Liksom TikTok, Snap, det andre steder som mer aktuelle nå? Du må respektere plattformen for det da, så det forskjellige innhold på forskjellige plattformer. Så for eksempel YouTube veldig fin for en musikkvideo for oss. Eventuelt en sånn type lyric-video hvor hele sangen kommer ut. Og så det bare egentlig målet for de fleste artister for nå har Spotify tatt over egentlig hele markedsandelen til alt av streaming overalt. Det pleide å være sånn som i Japan, så var det mye flere på Amazon Music for eksempel. Men nå inntrykket mitt at i Europa, USA og mesteparten av Asia så Spotify liksom, det stedet å være. Og det musikk vi driver med, så det har ikke noe å si for oss hvordan vi ser ut for eksempel. Der folk hører på musikken. Så YouTube en veldig fin plattform for å få folk gå på Spotify, siden vi allerede har et publikum der. Men det fint å bruke sånne ting som jeg hater å bruke TikTok, for jeg kom inn så sent. Men bruke alt sammen, og bare bruke reels og stories og sånn som det. Og så tilpasset til hvert enkelt medium. Facebook også jo på en måte som YouTube, da, ikke sant? Selv om du kan putte ut lange videoer på Facebook og YouTube, men du kan ikke putte ut 2 minutter på Instagram, og ingen som kan se et reel på 2 minutter. Jeg vet ikke om det går en gang. Så bare bruk alt sammen. Jeg bruker Snapchat veldig mye det siste, for det så mange norske som følger der. Og det ganske positivt, for da kan jeg snakke på norsk og ta med folk og vise dem som i dag jeg skal vise dem spillet mitt her.
Vi skal gå over det. Vi skulle gjerne snakket timesvis om både liksom, selve det tekniske rundt musikkskaping, rundt spill, etc. Men du har nylig startet et spillselskap. Ja. Kan du si litt om det? Hvor kom inspirasjonen til å starte et spillselskap? Ja, nei, det jo fordi at nå har jeg lagt musikk for så mange spill at jeg har liksom blitt veldig inn i den verden. Og så det litt tilfeldig var det, fordi jeg skulle lage musikken for et spill, som jeg ofte gjør. Og jeg ble veldig god kompis med de som drev det spillselskapet der. Og så har jeg jobbet litt som skuespiller også. Og jeg ikke noe kjent skuespiller i det hele tatt. Så hvis jeg får muligheten, jeg fikk muligheten til å være med i Vikings, og det en kjempestor serie, så jeg var veldig gira, og ja, det skal jeg gjøre liksom. Men da var en av greiene at du nødt til å være i weather cover, det vil si at vi putter deg på et hotellrom i Irland, der må du sitte til været klart for deg. Altså det 14 dager alene som på et rom, og det kjedelig, ikke sant? Ja. Og da satt jeg og spilte World of Warcraft, som jeg har spilt sikkert 10 000 timer i mitt liv. Og så merket jeg at jeg ferdig levelet til max level, og så kom neste expansion, og så har jeg kanskje spilt 1005 et eller annet sånt timer i den sesongen. Og så kommer kompisen min å bli med, og så han like sterk som meg på en time for en expansion. Ja. Og det irriterte meg veldig. Og så har det alltid irritert meg egentlig. Selv om jeg elsker det spillet. Så jeg tenkte at jeg bare begynte å sitte på det hotellrommet og skrive game design-dokument på hvordan det perfekte spillet ville vært for meg. Og så ble det 300 sider, og så overlag selvfølgelig, for jeg satt mye på de hotellrommene, ikke sant? På turnéer og på med skuespill. Ja. Og så, når jeg da senere lagde musikken for dette spillet, så sa jeg at vi har forresten, for vi ble litt kompiser, meg og han Rob som var sjefen for det spillselskapet. Altså jeg har et konsept på spill som jeg har lyst til å lage. Ja, han bare, jeg lager noe da, ikke sant? Og så sier jeg, ja, det lett for deg å si. Jeg vet ikke hvordan jeg lager et MMO-RPG, det litt vanskelig spill å lage. Ja. Men så begynte jeg å sette meg litt inn i Unity og Unreal og sånn, så det var på en måte prøve å lage litt sånn konsept. Og så viste jeg det til han, og han bare, det her en sinnssykt god idé, så det her må vi få til. Så tok han meg inn kontakt med masse developers og investorer og sånt. Og så 3 år siden her da, og så ble det til slutt et stort spillselskap, og nå det jeg som driver det da, men developerne fra RuneScape og Activision Blizzard, og så det blitt en ordentlig spill. Og det stemmer at vi har en video med en presentasjon av dette spillet her i dag. Jeg har fått den over der. Ja. Så dette her verdenspremiere? Nei, jo, det i hvert fall norgespremiere. Norgespremiere. Jeg har en presentasjon, jeg visste ikke at jeg skulle sitte her og snakke om musikken min, så jeg ble tatt litt på senga på det. Jeg trodde jeg skulle bare fortelle om det her, men jeg kan fortelle om spillet hvis jeg ser på skjermen når den videoen starter. Så kan jeg gjenta noen ting tidligere, derfor jeg skal fortelle litt om meg selv også her. Det bare å starte den. Den skal, ja. Jeg jo da her fra Sandefjord, og for 6 år siden cirka fikk jeg en idé til det spillet du ser på videoen her. Et MMORPG i likhet med World of Warcraft eller RuneScape, men med old school mechanics, altså ikke noe weeklies, ikke instancing. Ikke noe max level cap, og ikke noe fyllerne døde, men døde med store konsekvenser. Basically et 3D MMORPG med mechanics fra spill som kom før 3D-spillet det hele tatt var en greie, så det passer jo perfekt på Retromessa. Og som ser ut som spill som for eksempel World of Warcraft. Så det passer perfekt meg å komme hit på Retromessa og fortelle om et spill som kombinerer både det gamle og det nye, nemlig Doom Online. Dette spillet utviklet sammen med David Edgecombe fra RuneScape, Brett Dunham fra Vicarious Visions, bedre kjent nå som Activision Blizzard, og mange andre talentfulle spillutviklere. Men det ikke bare spillutviklere fra RuneScape og gamle Blizzard som med å lage Doom Online. Jeg har også valgt fra øverste hylle når det kommer til alt av lyd og bilde. Alle cinematics gjort av Bunker VFX, som blant annet har gjort Doom Eternal og Outlast. Du kan se litt behind the scenes fra våre cinematics her. Og voice-acterne som har stevnet til karakterene du møter i spillet, har jeg hentet fra mange av mine egne favorittspill, og inkluderer blant annet Tracy Wise fra Divinity Original Sin og Diablo 4, Tracy Ithaker fra Star Wars Old Republic, Stuart Scudamore fra Final Fantasy 14, og mange flere. Her en liten cutscene fra når du møter King Latimer i Stanford for første gang. Hvis du har spilt Elden Ring, så kjenner du sikkert igjen stemmen til Anthony Howell, som for eksempel voicer Margit Morgan og Elden Graphic i Elden Ring. I am Latimer, King of Stanford, and sole survivor of the Battle of Dun. Han var så sykt bra. Det her historien har jeg skrevet med forfatter Francine Tadgett, og vi har brukt mye tid på lyd i spillet her. Her i studio og spiller en dragelyder og litt diverse voiceovers sammen med Marianne Burring, som kanskje mange kjenner igjen fra The Witcher på Netflix. Så helt fantastiske voice actors som med på det, og det betyr mye for meg, fordi jeg jo egentlig en sanger og låtskriver selv, så jeg lager så klart musikken også til spillet. Så det mange andre talenter som jeg ansatte, som jeg har kjent i mange år fra den bransjen, og Walter Frame skal selvfølgelig være med. Og det via musikk som jeg da kom inn i dette. Som vi har nevnt tidligere, så har jeg laget musikk for mange spill, sånn som Path of Exile, Magic the Gathering, Lord of Vermilion,
TV-serier og så videre. Det dere ser her nå fra innspillingen av soundtracket til en øy I Rumi som heter Kobito Island. Den spilte vi inn I Japan, og den sangen her lagde jeg sammen med Eba-san, som kjent for mange, for eksempel lagde musikken til Attack on Titan, en veldig kjent anime som jeg er veldig glad I. Og som jeg nevnte nå I starten innledningsmessig her, så har jeg jobbet som skuespiller litt, og det var når jeg da satt på et hotellrom og begynte å skrive game design på det her. Jeg ble sittende og spille, ble på 14-15 timer World of Warcraft om dagen. Det skulle vært et spill som så bra som World of Warcraft, for jeg synes det kjempebra, men hvor du ikke blir holdt tilbake av ting hele tiden. Og det dette som kjernen av det som jeg som gamer føler kjip med mine favoritt-MMORPG-er, og som startet ideen til det som har blitt Dominan her nå. Og så fant jeg fort ut at dette et narrativ som veldig mange enige med meg I. Så hvorfor fantes ikke dette spillet allerede? Det finnes spill som limitless, sånn som den typen her. For eksempel Tibia, som nok et spill som jeg sikkert har spilt I tusenvis av timer. Men selv om Tibia sin game design helt amazing, etter min mening, så det fra 1997 og et 2D pixel art spill. Så tenk om det fantes et spill som hadde de samme kamerakontrollene og lignende interface som moderne MMORPG-er, men hvor det blir sterkere og sterkere uten at det noen øvre grense. Sånn som det nå, så de som begynte å spille Tibia for 25 år siden og siden, og enda aktive. Mange av de level 1500 og høyere nå. De regjerer på serverne sine og del av et samfunn hvor de blir inspektert. Fordi det ikke noen øvre grenser på hverken skills eller level, og fordi du mister mye experience når du dør. Så du nødt til å danne ekte allianser, finne deg venner, og du må være en del av et samfunn på serveren. Altså begynte jeg å spille I dag, kan jeg bli sterk og oppleve spillet på samme måte som de gjorde for 25 år siden, men jeg kommer ikke til å ha noen sjanse mot de aller sterkeste. Og det derfor så å si alle spill I dag gjør det slik som for eksempel I World of Warcraft, hvor du kan bare kjøpe deg en level boost, eller om du så velger å levele til max level, tar det kanskje noen uker, så du like høy level som kompisen din som har spilt I 12 år. Det altså enklere for spillselskapet å få nye kunder, men fra mitt perspektiv som gamer så det kjipt å ha spilt 800 timer I en expansion, og så kommer det en ny expansion, og så kommer kompisen min som ikke engang spilte 3 timer forrige sesong, og samme levelen og har bedre gear med etter 1 dag. Fordi alt gear jeg har funnet å levelen min nå verdiløs etter en ny expansion. Noen kan sikkert at du kan farme achievements, men det vil jeg si copium. Vi kommer så klart til å introdusere helt nye servere ved jevne mellomrom, så folk har en sjanse til å begynne på en ny server sammen, og alle level 1 igjen. Men det på en server, så tiden din verdifull, og ingen kan kjøpe seg eller power-levele seg til et nivå. De må gjennom samme prosessen som du har gjort. Jeg trodde kanskje det ville bli vanskelig å overtale investorer og samarbeidspartnere til å bli med på det her, men med tanke på at det går imot den strategien alle har hatt de siste årene, og hvorfor noen skulle høre på mitt perspektiv som bare en person som synger og skriver sanger og gamer sinnssykt mye. Men det viser seg at de aller fleste jeg snakket med, for eksempel Amazon, synes dette har manglet lenge og ville være med å få til dette. Jeg har også blitt sendt utallige klipp fra Twitch-streamere som sier at de ønsker seg lignende spill. Så jeg begynte å skrive game design til Domi, som basically ble på 300 sider, som forklarer aspekten av spillet, og det ikke så mye gjennom presentasjonen, men jeg skal gi deg noen bullet points. Jeg har forklart hvordan det ikke noen max level cap eller skill cap, men la oss se på hvordan det faktisk fungerer I 2023. Så som du ser her det et screenshot fra South Park-episoden Make Love Not Warcraft, som jeg regner med mange har sett. I denne episoden så blir guttene konstant drept av en power abuser, så de bestemmer seg for å gå ut I skogen og drepe boars hele dagen til de også blir sterke. I World of Warcraft så går jo ikke dette an. Fordi nummer 1, du ikke totalt avhengig av å måtte reise en viss plass for å level opp. Du kan bruke Dungeon Finderen, pluss du får ikke experience disse lavere level mobsa etter å ha blitt noen level høyere enn de. Men dette I prinsippet en interessant idé. I Domi så regenererer mana liv sakte, så lenge du har spist mat, men du trener magic level ved å bruke mana, og du trener med melee level, defense og range skill level ved å angripe fiender og bli angrepet. Så det ganske satisfying å kunne slappe av og stikke en tur ned til stranden eller inn I skogen og drepe lettere fiender mens du trener opp skills og bruker manaen din på å lage consumable ting som verdifulle senere. Og alt dette føles verdt det, nettopp fordi når du dør så mister du en stor del av din totale experience pool. I tillegg til at det ikke noen race til en bestemt level, så til og med så små ting som å drepe ulver kan føles rewarding fordi du har holdt deg I livet, blitt litt sterkere og laget verdifulle consumables til den neste store hunt. Og det mange som spør meg, hva det som hindrer folk da, som har en fyr fra World of Warcraft og går rundt og dreper low-level folk bare for å være en kødd? Veldig kort fortalt så har vi et justified kill-system som gjør at du får enda større penalties når du dør, om du har drept mange uskyldige spillere. I tillegg det klart at på en server hvor folk har spilt I tusenvis av timer, vil ikke du være den eneste som farlig. Så om du bestemmer deg for å begynne å misbruke den makten, så risikerer du å bli hatet eller huntet av andre sterkere på serveren, eller til og med et helt guild fordi alle kjenner noen som kjenner noen, eller rett og slett fordi de som har brukt enormt mye tid på en server, viser klart at nye skal komme inn også. Derimot om du en av de sterkeste på serveren og noen prøver å drepe kompisen din, så det satisfying å bare vise seg foran fienden og se de stikke med halen mellom beina. For noen har brukt de siste 2 ukene på å gå fra level 140 til 141, så det no chance at de tar og krangler med en farlig fiende for å potensielt dø og gå ned til level 137. Så
Som dere kanskje skjønner er det et spill som man kan leve seg enormt inn i, hvor man kan knytte sterke bånd, og det er flere grunner til at det vil være sånn. I et spill som Domi, hvor World PvP er aktivert overalt med unntak av safe zones, som for eksempel huset ditt eller en tavern, så vil jeg ikke ha instancing av noe slag, hvor folk kan farme i sikkerhet vekk fra den verden de tilhører. Går du inn i en dungeon eller drar du til en øy hvor som helst, så er du der med de andre som er der. Det er en verden hvor alle må leve sammen. I tillegg til at det gjør det for trygt og for enkelt med instancing, så ødelegger det opplevelsen av å være en del av et samfunn. Vi har heller ingen form for teleportering eller flying mounts, så du må faktisk reise dit du vil dra og ta den risikoen det innebærer. Da vil du møte på mange av de samme folkene og få venner og helt sikkert fiender, og det skaper et samfunn du blir knyttet til, og folka på serveren må lære seg å leve med hverandre. Til tross for kriger, gilds mellom snille og slemme folk, svake og sterke og så videre. I motsetning til de fleste MMORPG-er nå, hvor 99% av verden er tom for spillere, og alle står i en by og bruker en form for dungeon finder som teleporterer deg inn og ut. Jeg mener at det ødelegger hele det sosiale aspektet med et MMORPG. For eksempel, la oss si at du vil drepe yetier i Bjorker Mountain. Det er en fjellkjede som ligger bare 4-5 minutter unna Stanford, som er hovedstaden i Domi. Da burde du kanskje først sjekke at du har nok mat, kjøpe eller lage noen healthstones, og så må du løpe dit. Forbi de andre på serveren som mana sitter, forbi folk som skal fiske, forbi noen som farmer urter eller dreper noen drager eller whatever. Når du kommer dit, så kanskje det allerede er der, da, så må dere komme til enighet om hvem som skal få lov til å hente hva hvor. Du vil jo ikke få deg en fiende på serveren uten å ha en god grunn, så kanskje dere blir enige om at den spilleren sender deg en DM når de er ferdig å hente deg, og mens kan du for eksempel drepe Willibrand. På Domis hjemmeside kommer det leaderboards på første sesong neste måned, hvor du kan se hvem som har de høyeste skillsa, høyeste levelene. Og det har ingenting å si om du står og slår på en ulv eller bjørn eller en massiv minotaur-konge. Du trener de skillsa uansett. Og levelen din bestemmer hvor mye liv, mana, vekt du kan bære og hvor raskt du løper, men damagen du gjør er 90% basert på skillsa dine. På den måten unngår vi også noen form for pay-to-win-aspekt i spillet. Så ingen level cap, ingen skill cap, død med store konsekvenser, ingen teleportering, ingen flying mount, ingen instancing. I tillegg så har vi sørget for å ikke lage quests som jeg etter å ha spurt veldig mange er relativt sikker på at ingen liker, som for eksempel escort quest hvor du må følge eller en eller annen treig NPC en lang vei. Hei! Det er dødsvei det. Alt dette er det jeg drømte om med det ultimate MMORPG når jeg satt på hotellrommet mitt i Irland for 6 år siden. Og selv om jeg har vært litt rundt omkring i utlandet og snakket om dette, er det ekstra gøy for meg å kunne fortelle om det for første gang i Norge og i min egen hjemby. Og derfor har jeg også bestemt oss for å gi en veldig unik in-game-kappe som ingen andre noensinne ville kunne få tak i. Kapper er ganske sjelden i Domi også, til folk som kommer bortom Domi online-standen vår her på Retromessa dag i morgen. Vi har aldri gitt ut noe slikt før, så om Domi viser seg og blir den suksessen jeg håper på, så du sitter på noe ganske verdifullt på den kappa fordi du var her i dag. Det er begrenset antall, men vi har fortsatt en del koder igjen, så om du kommer innom i løpet av dagen eller i hvert fall noen par timer, så skal du få sikret deg. Domi Online Open Alpha starter neste måned. Det er den første sesongen hvor leaderboards blir aktivert. Hvis du vil være klar til å powergame eller vil ha litt tips, så kan du også lære mer om spillet på standen vår her på Retromessa. Det var det presentasjonen. Nei, da er det bare å gå bort til Domi-ferden, som er rett på utsiden der. Kristian, du skal lage musikk til dette spillet også? Ja, vi har ikke snakket så mye om det, men ja. Men da synes jeg dere skal gjøre det. Ja, jeg synes det. I tillegg så anbefaler jeg alle å gå inn denne sangen dere har ute nå. Hvilken sanger er dere ute på og Spotify, YouTube nå i disse dager? Nå har vi faktisk en låt som vi har komponert som Pelle har sunget på. Ja. Som Electroman Adventures. Så det er veldig kul, det ble fett. Og så har jeg også laget en ny låt nå i Geometry Dash, et spill jeg lagde musikk for. Jeg hadde en sånn 10-year anniversary nå, så jeg lagde en låt i sammenheng med det da. Så den kom ut for noen dager siden. Og så har jeg også sikkert 4 soundtracks fra spill som kommer ut nå, så får jeg få lov å legge dem ut. Det kommer an på spillprodusenten. Da er det bare, for de av dere som ikke allerede følger dem, gå inn på YouTube og følg da Pellico Official og Waterflame Music. Eller? Ja, eller bare Google Waterflame, så kommer jeg opp. Tusen takk for at dere kunne komme. Da har vi brukt opp vår tilmålte tid, så det blir ikke tid for spørsmål, men det er mulig å stille i Domi-standen rett på utsida der. Tusen takk for at dere kunne komme. Om 10 minutter så er det nytt panel. Det er Hvordan bli tegneserieskapet. Håper å se mange av dere der. Stor applaus for artistene våre.